Jeg så akkurat ferdig Eyes of Wakanda, en ny animert MCU-serie. Jeg var ikke hyped for det her. Jeg ville ikke greenlitte av det her om jeg var dem. Det her bare virket som enda en av de random side-content-tingene som ikke noen har bedt om. Det er åpenbart viktigere større ting vi heller vil ha først. Men jeg liker å se alt for å være oppdatert. Det var kun 4 episoder, så jeg så det fort. Og jeg må innrømme, det er ikke dårlig i det hele tatt. Episode 2 var faktisk veldig bra. Jeg var ikke investert i starten, men de vant meg over. Det er ganske god story, og det er masse implied bakhistorie også. Og de gjør en veldig god jobb med å faktisk selge det og få oss til å tro på det. Masse til takk for manuset og voice-actinga. Begge dem var generelt ganske bra gjennom serien, men i hvert fall i denne episoden her. Det er en historie om vennskap, forræderi, allianser og lojalitet. Faktisk ganske emosjonell også. Første episode var kinda meh, i min mening. Episode 3 hadde ikke så bra historie, men den var veldig kul å se på. Jeg likte veldig godt å se Iron Fist der. Setter også pris på at det er samme Iron Fist-effekt som de brukte i Iron Fist-serien i Defenders Netflix-serien. De er nå canon, og jeg er glad for at de viser det med å knytte det sammen på den måten her. Iron Fist var ikke en bra serie, men jeg likte versjonen av karakteren, og det er en del av Netflix Defenders-serien, som alt i alt har masse bra content og fortjener å være i MCU på grunn av det. Blir rart om noen deler er canon og ikke andre. Episode 4 var grei. Jeg likte at det var et større plott med høyere stakes, og at de knyttet det sammen med første Black Panther-film, når Killmonger stjal den øksa på museet. Betyr det her også at vårt MCU er en alternativ timeline? Fordi at om Black Pantheren fra framtida ikke hadde stoppet øksa med å bli brakt tilbake til Wakanda, så hadde ikke Killmonger stjålet den. Det hadde da ikke blitt første dominobrikke for at Wakanda åpnet seg for verden og delte teknologien sin. Og i tidslinja der de ikke gjør det, så taper jorda mot en romveseninvasjon. Interessant. Det er jo veldig langt inn i framtida, men jeg lurer på om det kommer til å påvirke MCU sin framtid på noen måte. Veldig bra soundtrack. Jeg liker animasjonen. Den er veldig alternativ. Den minner meg nesten litt om Clone Wars. Ikke at den ser lik ut, men at den er alternativ på en litt lik måte. Jeg synes egentlig at MCU burde ha en fast animasjonsstil. Første animerte ting var What If-serien. Den stilen var grei nok, realistisk, så den kunne blende fint med live action. I tillegg så skilte den seg ut. Men nå har jeg litt dårlige assosiasjoner med den på grunn av at What If var så jævlig midd og skuffende. De har uansett brukt andre animasjonsstiler siden da, så det er flere allerede. Stilen fra Your Friendly Neighborhood Spider-Man likte ikke så godt i starten, men den vokste på meg, og den er egentlig veldig kul. Den er veldig tegneserieaktig, det virker passende. Det kunne godt vært hovedanimasjonsstilen i min mening. Eyes of Wakanda-stilen er kanskje litt for alternativ til å være hovedstilen, men det kunne vært kult om den skilte seg ut, om alle seriene hadde den. Alt i alt bedre enn forventet. Kritikken er egentlig at det er litt for få episoder. Jeg er enig i at den fortjener flere. Den burde hatt 6, i hvert fall 5. Men på et personlig nivå så var jeg ikke hyped for det, så jeg er uansett glad for at jeg kom gjennom det fort med at det kun var 4 episoder. Jeg kan anerkjenne at det er bra, men jeg ville fortsatt ikke lagd det her. Jeg ville ikke brukt tid og ressurser på det. Premisset bare interesserer ikke meg. Men nå når første sesong først finnes, så tenker jeg at den kanskje fortjener en sesong til. Ikke mer enn det. Greit Marvel-prosjekt. Har du sett det? Hva tenker du? Kommenter i kommentarfeltet.